Ja. Her har vi en jente som heter? Anne-Katrine Vestby. Hun stiller i bikini, ser ut som. Ja. Høye klassen? Lave. Lave? Ja. Høye hele ruta. Ja, ja, det, ja, jeg er bare 1,58. Ja, oi, og nå er du nesten like høy som meg. Jeg er 1,83. Ja, ja, du har vært ute på scenen. Nei, du har ikke vært ute enda. Ikke vært ute på scenen. Og det er ganske spent. Det kjenner jeg godt. Det er første gangen. Ja. Det ser ikke akkurat ut som det er første gangen. Du er, ser helt rå ut, spør du meg. Tusen takk for det. Og det er Line Marion her som er coach. Ja, stemmer. Og da stiller du for gympartner, regner med? Ja, ja, helt riktig. Jeg er veldig, veldig spent på hvordan du blir bedømt. Ja. I og med at bikiniklassen er såpass ny i Norge, så er det liksom vanskelig. Ja, og er jo rimelig muskuløs. Ja, så jeg er litt spent på om hun blir for muskuløs. Ja, men det er liksom, det har alltid vært bikini som du har lyst til å stille i? Ja. Aldri vært inne på noen bodyfitness eller atletik? Eller? Ikke enda. Ikke enda. Kanskje med tiden, så? Kanskje med tiden. Får se. Hvor lenge har du trent? Åh, lenge. Hvor lenge har du trent seriøst da, med liksom konkurranse i tankene? Det siste året. Siste året? Ja. Og det med hjelp av Line Marion, eller? Ja, så klart. Ja. Jeg er kjempeflink. Du ser jo det. Ja, ikke sant? Ja. Er det sånn man blir når man jobber sammen? Ja, ikke sant? Ja, ikke sant? Ja, men seriøst, er det du som har satt opp diet og... Ja, det er det. Så jobber vi kanskje med både trening og diet. Ja. Hvor lenge har du vært på skikkelig konkurransediet nå da? Siden 2. januar. 2. januar. Gått ned mye, eller? Ja, har det. Og så har jeg gått ned veldig mye mer før det også da. Så... Du måtte gå ned en del før hun begynne på konkurransediet. Ja. Sånn at hun slapp å gå så lenge hun så hardt. Ja. Ja, okay. Så hun liksom kjørte i omganger på en måte? Ja. For et år siden så var det 15 kilo mer. Du har gjort en god jobb, må jeg si. Det hjelper. Alt hjelper. I hvert fall når du har vilje og pågangsmot. Og... Litt tålmodighet? Ja. Ja, hvordan har det her året vært? Har det vært så som du kunne forestilt deg, eller har det vært, eller som den siste dieten da, da den harde dieten, har den liksom vært tøffere enn du trodde? Jeg synes egentlig at jeg hadde det veldig greit da, de første månedene, helt til de siste ukene. Så du er lei torsk nå, med andre ord? Ja, smaker ikke så mye mer lenger, kan du si. Nei, det, men før det så har jeg hatt det veldig greit, og plutselig så var liksom konkurransedagen her, så det har gått veldig fort nå når jeg tenker tilbake. Ja. Ja. Så. Blir det Oslo Grand Prix neste uke også? Ja! Spennende. Ser veldig bra ut i hvert fall. Takk. Masse lykke til. Tusen takk. Er det flere fra deg som stiller nå, eller? Nå har vi Tonje Istad, som er ute i AF, lavklassen for jenter. Så hun ble kalt ut først i forberedningen, førsterunden, så jeg er veldig spent, og hun er veldig flink på styrkemomenten nå, så kryss i fingrene. Kryss i fingrene. Ja, håper det blir en på alt spennende. Det fortjener hun. Lykke til. Simen vant Atletic Fitness høyklassen. Gratulerer. Takker, takker. Du er så glad man bare kan bli. Ja, det hadde jeg fader ikke trodd. Nå fikk jeg høre at du var første vinneren fra Borg KFK. Ja, du ble ganske ny, så det var første vinneren i der, så det er moro. Det er litt, så, det er litt av merit å ha på kappet. Ja, så nå håper jeg bare gutta følger etter. Så. Hvor mange kins, hvor mange dips? Og så var det 17 kins, og så var det 24 dips som ble godkjente. Så. Dommeren var streng, men hun var streng opp alle, så det var jo... Du fikk mange underkjente, eller? Ja, 4 på kinsa og 6 på dipsa. Okay. Og roingen da, hva gikk det? Det var 3.11, så det perset jo med 3 sekunder. 3.11, ja, det, du vant roingen for det, eller? Nei, det var den råeste var 3.03. Så og såpass, ja. Fysikkrunde da, vi vet jo hvordan vi gikk i... Nei, men jeg kom videre, og så fikk jeg høre at det var... Jeg var ikke for stor og sånne ting. Så ja, du så det så jævlig bra ut. Bra form og allting. Ja, det var bra tydeligvis. Så nå har vi bare satt seg steinhardt mot neste helg. Ja, nå er det hjemme og får i seg litt mat igjen. Og så er det begynt på ny uke med ned- og oppgarbing og tømming av vann. Så det. Gratulerer og masse lykke til videre. Takker, takker. Her har vi en frøken som heter? Camilla. Og stiller i? Body Fitness. Og det er høye? Ja. Det ble nesten lave, var det ikke sant? Det var du som ble strekt i går. Jeg ble litt strekt. Hvor mye lenger ble du? Det ble 1 centimeter, ja. 1 centimeter lenger, det var ikke dårlig det. Nei, det var svært. Det er godt å ha Thomas på laget. Ja, nervøs?
Ja, til en viss grad. Ja. Det går sånn litt opp og ned? Ja, det gjør det. Er du stille for Team Bodytech? Ja. Ida og Thomas som har styrt... Det er Ida og Thomas som styrer showet, ja. Hvor lenge har du vært på diet da? Jeg har vært på diet siden 1. januar. Sliten? Jeg kjenner det. Du kjenner det? Ja, jeg gjør det. Skal det bli godt å spise litt etterpå? Ja, det skal bli veldig godt å spise etterpå. Masse lykke til. Takk skal du ha. Karlsson akkurat har kjørt jeans. Ja. Hva heter du? Chris Treagrup Nilsen. Hvor mange jeans fikk du da? Hæ? Hvor mange jeans fikk du? Det har vært 23 godkjent. Men du hadde flere enn det kanskje? Jeg har hatt 27 på trening, men måste jo litt trøkken. Og... Ja. Og så blir det litt annerledes når du skal gjøre dem ordentlig på konkurrens, ja, liksom. Ja, kjenner litt forskjell når du må helt opp i dag. Ja. Så du var i god form i hvert fall? Takk. Nå er det bare dips igjen, og livs og roing. Ja, det er jo roing altså, med gru. Det skjønner jeg. Det er hatøvelsen ja, for de fleste. Det er den man tenker på i månedsvis. Ja. Hvordan var det å stå på scenen i stedet? Artig. Jeg gleder meg til, altså. Det var helt greit. Blir det i Oslo neste uke også? Ja. Og forhåpentligvis åpen plass i morgen. Ja, ikke sant? Ja. Og det er topp 3 som går videre, eller? Ja. Satser på det. Hvor mange dips blir det nå, da? Hvis ikke Suro kommer og angriper meg så fort, så håper jeg på 45, egentlig. Okay. For så, når Suro kommer, så er det ikke sant. Stopp. Da er det stopp på. Det er bare her og henter sånn ekstra lager. Ja. Masse lykke til.